Det vi skal gjøre nå, det at vi skal hedre et menneske som har helt fra barnsbena hatt sitt opphold i Holmenkollen og faktisk alltid på kongetribunen. Og det prinsesse Astrid Fru Ferner. For styret i foreningen til skidrettens fremme, Skiforeningen, har i forbindelse med at prinsesse Astrid Fru Ferner fylte 80 år, 12. februar i år, besluttet å tildele prinsessen Birkebeiner-plaketten. Tildeling foretas av Skiforeningens styreleder Ole Anker Rasch og generalsekretær Bente Lier, og det skjer oppe på kongetribunen, så vi setter over dit, opp på toppen. Prinsesse Astrid Fru Ferner. Birkebeinerplanketten er Skiforeningens høyeste utmerkelse, og den kan tildeles enkeltpersoner for fortjenstefullt arbeid for Skiforeningen og eller for utbredelse av skisport og friluftsliv. Gjennom 80 år har prinsesse Astrid Fru Ferner vært i sentrum av begivenhetene som har formet det moderne Norge. Prinsessen har i løpet av disse årene vært til stede på ca. 70 Holmenkollrenn, hver gang like engasjert og entusiastisk. Hvis vi trekker fra årene under krigen samt de første leveår, så er det ikke mange renn prinsessen ikke har fått med seg. I begrunnelsen for tildelingen heter det: kongefamiliens interesse for skisport generelt og Holmenkollrennene spesielt er av stor betydning for det norske folk, skisporten, Holmenkollen og Skiforeningen. Det er med på å skape troverdighet og oppmerksomhet rundt skisport, og det gir en følelse av at hele folket står bak skiidretten. Det er som en takk og anerkjennelse for dette at styret i Skiforeningen har besluttet og tildeler prinsessen Birkebeiner-plaketten. Og da skal vi ha et ordentlig kollenbrøl, for det fortjener prinsesse Astrid nå. Kom igjen nå! 1, 2, 3, kjør på!